Å spille solo er mye mer avhengig av dagsform. Og det er både mye mer takknemlig og altså du er på en måte har jo en helt sånn diktatorisk veto, total kontroll på det som skal skje. Og det er veldig deilig, egentlig. Ikke på en måte bli Må ofte forholde seg til andre personer. Kunne styre hele utviklingen sjøl. Men det også kan være veldig tungt å ikke få de innspillene fra medspillere som kan dra utviklingen i retninger som du ikke har tenkt på sjøl, og som kan trigge ting i deg, og som kan pushe deg til å gjøre ting du ikke ville gjort sjøl. Jeg tenkte at det kunne liksom være ganske deilig for folk egentlig få sånn gung, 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 og så inn der og så bare inn i sånn drømmeverden. Sånn veldig ekte saksofonen min fra 1927 og kun akustisk, litt sånn brutal lyd, fysikk, overtonesvingninger og frekvenser. Dagslys og Toalett og kafé, unger. Ja.